snart 10 år har jeg leia TV-debatter, og det samme skjer gang på gang. Den beste debatten, den er utenfor studio, på bakrommet. Det jeg har lyst til å få til nå, er akkurat det samme framfor kamera. Når det er snakk om abort, så mener jeg at kvinner skal ha rett til å bestemme over sin egen kropp. Så, jeg har invitert engasjerte folk og politikere hit. Jeg mener at det ufødte barnet skal ha rett til liv. Her kan de få snakke helt vanlig. Og selv har jeg tenkt å blande meg minst mulig. Jeg heter Ingunn Solheim, og jeg har laget Enig for NRK etter å jobbe med debattprogram og valgkamper i mange år i NRK. Så har jeg laget det nye programmet Enig. Og jeg er journalist i NRK Nyheter. Vi var kjempelei av kranglete debatter. Vi var lei av politikere som stod og skrek i munnen på hverandre. Debatter som startet en plass og stod der hele tiden, kom ingen vei. Så vi vil lage noen nye og egentlig mye mer spennende diskusjoner. Enig er jo veldig forskjellig fra alle andre diskusjonsprogram på mange måter. Det synligste er jo at jeg sitter nede i en garasje på 4 nakne stoler. Vi hadde lyst til å ta deg helt vekk fra TV-studio, for du blir litt rar i TV-studio. Det er sånn, det er lampe, og det er stort, og det er veldig sånn pudder på nasa. Veldig sånn, det blir så høytidlig at du blir stresset. Så vi vil ut av det studioet. Og så har vi gjort det i opptak. Vanligvis er alle diskusjonsprogram som du ser på TV, de går ofte direkte. Så det som blir sagt, det kommer rett ut. Vi har gjort det i opptak, som gjorde at vi kunne si, hvis du snakker sånn som på gamle måten, eller begynner å krangle på gamle måten, så bare klipper vi det vekk. Og så hadde vi noen regler. Ikke lov å avbryte hverandre. Vi sa at hvis du stiller spørsmål, det å stille spørsmål til hverandre, det er liksom et ønske. Og så håpte vi på, og vi får det til noen plasser, at vi skulle få latter, humør, at det var god stemning. Og det er jo helt annerledes enn det vi har laget før av debattprogram. Der er det litt sånn hardt og uenighet. Her måtte vi ha masse god stemning både før og under og etter opptaket for at det skulle bli bra. Ja, ikke at folk skal bli enige. Det er veldig viktig å si om enige at det handler ikke om å bli enige. Politikk handler om ulike meninger som skal brytes mot hverandre. Det er forskjell på hun fra Rødt, som mener at vi trenger ikke så mange milliardærer og rikinger her i landet, og han fra Høyre, som alltid vil mene at jo, det trenger vi. Fordi begge tror at deres syn er det som gir det beste samfunnet, og det skal vi ha. Det er hele definisjonen på demokrati. Det å få politikerne med på det her, det var ganske interessant, for de har veldig lyst. Veldig mange politikere, unge som gamle i Norge i dag, er enige i at det blir for mye krangling, vi kommer ingen vei, formatet er litt utslitt. Men når vi skulle gjøre det i praksis, når vi var på opptak, så var det noen politikere som syntes det var vanskelig å få det til. For dette her er å tenke på en helt ny måte. Det handler ikke lenger om å vinne diskusjonen, og det er nytt, og det var krevende. Og det håper jeg vi klarer å vise meg enig i. Og så håper jeg vi klarer å vise meg enig i at politikere er fine folk. Altså, politikerne våre er så iherdig opptatt av å bygge et godt samfunn. De har litt forskjellige byggesteiner, men de vil Norge vel. Men de har ikke klart å vise seg fra sin beste side i diskusjonene de siste årene. Det ønsker jeg å vise, fordi vi trenger flere som engasjerer seg i politikk. Og så tror jeg vi kan vise at alle former for tema kan gi interessante diskusjoner. Det trenger ikke bare være politikk, men når vi for eksempel spurt i episoden om økonomi, så spør vi hvis du kunne blitt superrik i morgen, hadde du takket ja? Så begynner de å diskutere, og så viser det seg at jo, det handler litt om hvordan de politisk ser på samfunnet. Så i den veldig personlige påstanden og utgangspunktet for den diskusjonen, så fantes det politikk, og det var veldig spennende å se. Hadde jeg fått tilbud om å bli superrik i morgen, så hadde jeg takket ja. Og nå hørtes ut som at jeg mente det. Ja, det gjorde det. Men jeg hadde nok ikke det. Hadde du det? Ja, selvfølgelig. For det første, det må du jo bare gjøre. Det må du gjøre, for det er ingen som sier at vi tvinger deg til å sitte på alle pengene. Du kan jo bruke pengene til hva du vil. Og gi dem bort. Ja, for eksempel da. Ja, ja, ja.